Takk. President, representanten Bollestad reiser i dag en viktig problemstilling om hva som kan gjøres for å hindre at aktiv dødshjelp presser seg fram i Norge. Og la meg med en gang slå fast. Dagens lovgivning bygger på respekten for menneskelivets verdighet og ukrenkelighet. Helsepersonell har plikt til å gi forsvarlig helsehjelp, og aktiv dødshjelp er straffbart etter norsk rett. Og jeg vil være helt klar på at denne regjeringen ikke vil endre på det. Det vi egentlig da diskuterer i dag, er at mennesket i livets sluttfase har behov for og trenger lindrende behandling og omsorg, og at de skal få en verdig avslutning på livet. Å oppleve sykdom, lidelse og sorg vil for de fleste av oss være opprørende og smertefullt. Det handler om å bli møtt med respekt og at fysiske og psykiske, sosiale og åndelige behov blir ivaretatt. Det forutsetter at alle som har med pasienten å gjøre, har den samme helhetlige og forutsigbare tilnærmingen til den som er syk og til de pårørende, slik at de kan mestre situasjonen på en best mulig måte. Målet for den lindrende behandlingen er at pasienten skal kunne tilbringe den siste tiden der han eller hun føler seg trygg. For noen kan det være på sykehus, for andre i et eget hjem eller på sykehjem. Pasienten og de pårørende synspunkter skal veie tungt i beslutningen om behandling og pleie, og de må få god informasjon om situasjonen underveis. Dersom det ikke er utsikt til bedring eller helbredelse, har døende pasienter rett til å nekte å ta imot livsforlengende behandling. Det er det viktig å respektere. Det gjøres mye godt arbeid i kommunene og i spesialisthelsetjenesten for å tilrettelegge for et forsvarlig og verdig tjenestetilbud for mennesker i livets siste fase. Helsemyndighetene har også bidratt til å løfte dette feltet. Samhandlingsreformen, som skal gi innbyggerne flere og bedre tjenester nærmest mulig der de bor, gjelder også for pasienter i livets sluttfase. Mange av disse pasientene har behov for sammensatte og individuelle tilrettelagte tjenester. Viktige tiltak her er individuell plan og koordinerende enhet i kommunen. Samarbeidsavtalene mellom kommunen og helseforetakene og spesialisthelsetjenestens veiledningsplikt skal bidra til styrke samhandling og kompetanse, slik at en får gode pasientforløp for disse pasientene. Kommunene har også fått bedre kompetanse innen lindrende behandling, og de har styrket fagutviklingen. Det vi vet fra erfaringer som er gjort etter innføring av tilskudd til kompetansehevende tiltak for lindrende behandling og omsorg for livets slutt, som kom i 2002. Helsedirektoratet har utviklet en nasjonalt handlingsprogram med retningslinjer for palliasjon i kreftomsorgen. Jeg vil understreke at de generelle forholdene som er omtalt i handlingsprogrammet og gjelder for pasienter som har andre diagnoser enn kreft og som er i livets sluttfase. Helsedirektoratet arbeider også med en faglig retningslinje for lindrende behandling til barn, helt uavhengig av diagnose. Den er planlagt å bli ferdig i løpet av dette året. De siste årene er det bygd ut et spesialisert tilbud i lindrende behandling på landsbasis. Så godt som alle helseforetak har nå egne team for lindrende behandling. Alle helseregionene har etablert kompetansenettverk med sykepleiere i kreftomsorg og lindrende behandling. De regionale kompetansesentrene for lindrende behandling som er etablert i alle regioner, er til stor hjelp når det gjelder kompetanseoppbygging i kommunene. De gir også råd til helsepersonell om enkeltpasienter som får behandling i sitt eget hjem eller i sykehjem. Jeg vil også nevne kompetansesenteret ved Universitetssykehuset i Nord-Norge, som har lagt en egen håndbok i lindrende behandling. Og frivillige, ideelle og private organisasjoner gjør en stor innsats. Og regjeringen vil legge til rette for å styrke samarbeidet mellom de offentlige og de frivillige organisasjonene på dette området. President, alt dette er gode tiltak som har bidratt til bedre tjenester for pasienter i livets sluttfase. Men, som interpellanten er inne på, dette er ikke nok. Vi trenger mer kunnskap og mer kompetanse. Vi har startet ved å sørge for økte midler til bedre kompetanse. Stortinget slutter seg til å bevilge ytterligere 50 millioner kroner til kompetanseløftet 2015 og 2 millioner kroner for å styrke kunnskap om lindrende behandling og omsorg ved livets slutt for barn og unge.
De siste midlene skal gå til frivillige organisasjoner til informasjon og opplysningsvirksomhet på området. Vi har også styrket investeringsordningen til heldøgns omsorgsplasser betraktelig, blant annet for at kommunen skal kunne skaffe flere plasser og til lindrende behandling og omsorg ved livets slutt. Vi har økt tilskudd per sykehjemsplass fra 40% til 55% og økt rammen for 2014 for hvor mange heldøgns omsorgsplasser som kan motta tilskudd. Gjennom dette bidrar vi til at kommunen utvider og styrker sitt tjenestetilbud og for pasienter i livets sluttfase. Regjeringsplattformen slår også fast at vi ønsker et mangfold av tilbud, herunder hospice. Interpellanten viste til Storbritannia. Vi har mye å lære av andre land og blitt flinkere til å ta inn over oss andre lands erfaring. Her er det viktig å tenke at hvert enkelt menneske har ulike ønsker og behov, og da må vi heller ikke legge opp til en ensrettet tjeneste, men en mangfoldig tjeneste på dette området, og også slippe til frivillige ideelle som ønsker å være med og bidra. Så til den langsiktige satsingen. Hvordan målrette og tilpasse tilbudet om lindrende tjenester til pasienten sitt behov? Og da vil jeg si at jeg vil følge opp denne interpellasjonen gjennom å styrke kunnskapen på dette feltet, og derfor har jeg nå bedt Helsedirektoratet, som en konkret oppfølging av denne interpellasjonen, om å utarbeide en egen fagrapport. Denne rapporten vil legge grunnlaget for hvordan vi skal organisere og utforme palliative tjenester i fremtiden. Fagrapporten skal gi oss oversikt over hva som finnes om kunnskap på feltet, hva slags erfaringer brukere og pårørende har, hvordan vi på ulike måter organiserer tjenesten, både faglig og administrativt, hvordan det virker inn på kvaliteten i tilbudet. Fagrapporten skal også vurdere barn og unges særlige behov. Jeg vil også at fagrapporten sier noe om hvordan vi skal få til et godt og systematisk samarbeid mellom offentlige helse- og omsorgstilbud og andre aktører, sånn som frivillige og ideelle aktører. For å sikre oss at vi i fremtiden har riktig kompetanse på dette feltet, vil rapporten også omfatte dette spørsmålet. Vi trenger kunnskap om hva kompetanse vi har i dag, men ikke minst hvilken kompetanse vi trenger på dette området fremover. Grunnen til dette er enkelt. Vi skal være trygge på at pasienten i en sårbar og vanskelig situasjon med komplekse behov møtes på best mulig måte. Og pasienter og brukere og pårørende skal selvfølgelig bidra med sin kunnskap og sine erfaringer inn i denne fagrapporten. Interpellanten var inne på at sist vi hadde en stor gjennomgang på dette var i 1999. Det er altså 15 år siden. Det har skjedd veldig mye på de 15 årene, både i Norge faglig sett, men også i andre land. Og det er nettopp derfor vi har behov for å nå få ny oppdatert kunnskap på dette området. For vi har mye å lære av andre land. Jeg har derfor bedt også Helsedirektoratet i dette arbeidet innhente kunnskap fra blant annet Danmark og Storbritannia, som har bred erfaring med å utvikle palliative tjenester. Og jeg har gitt Helsedirektoratet frist til 1. desember 2014 med å levere fagrapporten. President, den siste tiden av livet må omtales og løftes fram. Mennesker i siste fase av livet skal møtes med respekt og få god hjelp. Det skal vi bidra til. Fagrapporten vil gi oss mer kunnskap om feltet, og vil være et viktig bidrag til å hindre en debatt om aktiv dødshjelp presser seg fram som et alternativ i debatten om hvordan vi skal møte mennesker i livets siste fase. Fordi at det er et mål for oss å gi et så godt tilbud, skaper så mye åpenhet rundt disse spørsmålene, at vi kan unngå at den type løsninger presser seg fram, men at vi får gode løsninger som sikrer mennesker en verdig avslutning på livet, både for den det gjelder, men også for de som er rundt.